Hei, mitt navn Remen Askar. Jeg har studert master i religionshistorie ved IKOS. For tiden jobber jeg hos NAV på Ullern som veileder slash saksbehandler. Og før det så har jeg jobbet 8 måneder ved UDI som veileder eller første konsulent. Grunnen til jeg fikk jobben er egentlig først og fremst på grunn av studiet jeg har tatt. For da har du en god del erfaring som faglig med jobb med andre mennesker, religioner, kulturer, som jeg føler du får på IKOS og ikke så mange andre steder. Det er det ene. Det andre, du får deg veldig gode venner for livet og under studietida. Du har utrolig dyktige undervisere, så jeg vil anbefale alle å gå den retningen her.